De siste årene har mer enn 500 mennesker hvert år begått selvmord, og tusenvis av etterlatte rammes hardt. Dette er den vanligste dødsårsaken blant unge menn i Norge. Selvmord fører til flere dødsfall enn trafikkulykker. Ifølge Folkehelseinstituttet har 4 000–6 000 innleggelser i sykehus hvert år på grunn av alvorlig selvskading eller selvmordsforsøk. Hver av disse er mennesker som har sine familier, sine nære og sine kjære, og mange tusen berøres. Vi kan telle antallet, men vi kan aldri måle den sorg og den fortvilelse og den håpløshet som deres liv er fylt med. Som samfunn har vi et stort ansvar for å bidra til å forebygge og redusere omfanget av selvskading og selvmord. Handlingsplanen mot selvmord ble avsluttet i 2002, og det er iverksatt en rekke tiltak på bakgrunn av denne. De har imidlertid ikke ført til en reduksjon i antall selvmord og selvskading de siste 10 årene, noe som tilsier behov for en ny og forsterket innsats. Vi må erkjenne at psykiske lidelser er en lidelse på lik linje med andre folkesykdommer. Det rammer mange, det rammer hardt, og vi er nødt til å gjøre mer for å forebygge, behandle og bekjempe. Vi må, som samfunn og som medborger, gjøre mer for å hindre at mennesker skader seg selv eller går til det skritt å ta sitt eget liv. Selvmord er komplekst. Hver skjebne som ender slik er forskjellig, årsakssammenhengene er ofte uklare, variasjonen er stor, og vi trenger bedre forståelse for hva som leder enkelte til å ende sin depresjon på denne måten. Forskning er nødvendig, og jeg vil rose den innsatsen som bl.a. gjøres ved Nasjonalt senter for selvmordsforskning og forebygging. Kunnskap om dette forholdet kan være livreddende. Ifølge Verdens helseorganisasjon er det viktigste som kan gjøres for å forebygge, det å satse på psykisk helsehjelp. Opptrappingsplanen for psykisk helse ble avsluttet i 2008, men fra evaluering ser vi at målet som et godt likeverdig helsetilbud til psykisk syke ikke ennå er nådd. Forbedringen har vi oppnådd, men det er behov for å gå videre. Jeg mener at omfanget av psykiske lidelser, den enorme gruppen som rammes av dette, gjør at vi er nødt til å erkjenne dette som en folkesykdom og gi det den oppmerksomhet og den nødvendige prioritering som denne anerkjennelsen innebærer. Vi har 4 500 fastleger i kommunene, men vi har bare 150 psykologer. Ventetiden er for lang i psykisk helsevern. Man risikerer å vente 2 til 3 måneder på hjelp, altfor lenge, særlig når vi vet hvilken vanskelig situasjon man er i når en henvisning først blir gitt. Høyre har ønsket å forsøke en ordning der psykologer likestilles mer med fastleger når det gjelder finansiering av tjenesten i kommunene. Det kan gi lettere og nærere tilgang for de som trenger det raskt. Ikke bare må kapasiteten økes, men vi må også sørge for at de innsatser som satses på, faktisk gir resultater. Da må det satses på kvalitet i tjenestene. Og i opptrappingsplanen så var det stor vekt på økonomiske og kvantitative målsetninger, og det var forståelig, og det var nødvendig, men det er også nå behov for å sikre at den hjelpen som vi gir, faktisk hjelper. At vi ikke er i mål her, får vi en indikasjon på når vi ser alle de som velger å fortsette med selvskading eller å forsøke å ta sitt liv under eller gjennomført behandling. Psykisk lidelse er vanskelig å forstå og forklare, men vi er nødt til å strekke oss etter å bli bedre. I perioden 2005 til 2006 tok 175 mennesker livet av seg mens de var under behandling i helsevesenet vårt. Vi må sikre at kompetansen om selvmordsrisiko er god nok blant profesjonelle behandlere. Forebygging handler om å nå personer i risikogruppen så tidlig som mulig. En undersøkelse blant 19 000 skoleelever viste at flere hadde fått hjelp på grunn av selvskading i 2002 sammenlignet med 1994. Dette antyder at økt kunnskap og åpenhet faktisk nytter. Samtidig fant man det oppsiktsvekkende funn at bare 1 av 4 ungdommer
som har drevet selvskading, har vært i kontakt med helsetjenesten. 3 av 4 selvskadere kom ikke i kontakt med helsetjenesten. Det viser at det er en stor jobb å gjøre. Jeg ønsker også å slå et slag for å skape en kultur for åpenhet rundt psykiske lidelser og støtte til de som står fram og forteller hva de sliter med. Det opplevde stigma ved psykiske sykdom gjør at mange søker hjelp og får støtte altfor sent. Nesten halvparten av selvskadende ungdommer har oppgitt å få hjelp av familie og venner. Det viser at det nære nettverket besitter viktige ressurser som er nødt til å mobilisere. Vi kan alle skjønne at det å få varme og omtanke fra den en har nærest, kan bety mye. Mer åpenhet betyr også mer informasjon, mer kunnskap. Folk kan bli flinkere til å se tegn til problemer, oppdage disse og støtte om en står nær har et stort behov. Å gripe fatt i dette, det krever selvtillit, det krever kunnskap, og at en vet hva en skal gjøre når en oppdager utfordringene. Derfor er det svært viktig å videreføre prosjektet Psykisk helse i skole, der som en selvstendig virksomhet, organisert som i dag, og ikke la det bli en del av den ordinære undervisningen. Da vet vi at det vil forsvinne blant mange andre oppgaver skolen har, og ikke få den oppmerksomheten som det har i dag, og ikke bli gjennomført av mennesker med den samme høye kunnskapen som i dag. Jeg håper at vi gjennom budsjettprosessen for budsjettet 2012 kan få et samlet storting bak å videreføre psykisk helse i skolen, organisert som en selvstendig stiftelse som i dag. Når psykiske problemer leder mennesker til å begå selvmord, er det alltid noen som sitter igjen. De konfronteres med et spenn av følelser. Alle er tunge. Forskningen viser at de som har støtte fra andre, og slik får hjelp til å bearbeide sine følelser, har bedre mulighet til å klare seg etter et selvmord hos en av sine nære. Det arbeidet som gjøres av organisasjonen LEVE og Landsforeningen for forebygging av selvmord og selvskading, er det derfor også livreddende helsehjelp. Det meste av dette arbeidet er frivillig innsats. Det de gjør, er veldig verdifullt. Samtidig må denne kompetansen pårørende sitter med, bli inkludert i forsknings- og utviklingsarbeidet. Handlingsplanen fra 2002 viste en politisk vilje til å gripe fatt i dette grusomme temaet som hjemsøker så altfor mange. Flere ting er oppnådd, en del forbedringer har skjedd, som retningslinjer for selvmordsforebygging i det psykiske helsevernet er et eksempel på. Vi er likevel langt fra målet. Jeg ønsker at vi kan samles om å sette i gang et arbeid for å få samlet flere konkrete tiltak i en ny handlingsplan, sånn at en her kan gjøre en forskjell i forhold til dagens situasjon. Nå må vi se en opptrapping, sånn at vi kan håpe å nå vårt mål om å redusere omfanget av selvmord og selvskading. Jeg har stor tillit til at dette målet er et mål som alle kan være enige om å jobbe for, og jeg håper derfor at vi også kan enes om at det nå er nødvendig å sette i gang med et arbeid for å utarbeide en ny handlingsplan for forebygging av selvskading og selvmord. Og jeg håper at statsråden vil svare positivt på en sånn utfordring.